Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på East Coast Hills. I dag tenkte jeg da at vi skal ta litt forefallende arbeid. Vi driver jo og venter på litt diverse som vi kan få komme med i gang med oppstarten. Det er ikke lenge at. Neste episode så kan vi starte opp ordentlig med dyr og slekk. Så det jeg tenkte vi skal gjøre i dag, at vi skal bruke forden litt. For det vi må gjøre, vi må vaske litt. Skal vi se... Vi har jo disse to såmaskiner uten her. De trenger en vask, så skal vi få sette en ordentlig på plass. Mens vi driver med det, så driver han der avløseren vår på, altså, med sitt arbeidsoppgave. Så det med skal vi passe litt på. Sånn, skal vi se. Vi får bare stoppe en litt i mye om slaget her, sånn. Og så må han bli full, så får vi reise oss da, og så får fiksa og tømt maskinen hans, slik at vi ikke blir låsende fast, i hvert fall der da. Fordi at jeg har ikke planlagt at vi skal drive og dra det så voldsomt langt utover i tid med å få høsta inn dette der. Neste gang vi høster inn nå, så skal jeg ha Børestad og kjøpt et annet klippebord. Fordi at dette vi dreier med nå, det går ikke an, altså. Det var litt lite. Det er ikke så veldig mye større, dette der andre. Men det som er med det, at det er pitter vesle ekstra, det vil gjøre stort utslag. Så, ja. Vi får prøve å forna det på det viset. Jeg har med søtt og tenkt litt på hvordan jeg skal kjøre den Let's Plane her litt videre, fordi at det blir jo en del pløying og slik på Dusty Cow. Så, men jeg tror det at vi lurt nok bare innså det at det kjente å bli en god del mer ekstra slik småarbeid med pløying og diverse her med. For vi må jo ha arbeid til oss. For jeg har prøvd liksom å tenke da at jeg må prøve å unngå dette, for det har jeg akkurat gjort der. Og så må jeg prøve å unngå dette, slik at jeg ikke bruker det, for noen må gjøre det der. Så jeg tror jeg bare kommer til å fortsette med Let's Play mine, slik som jeg har gjort det før. Litt innhøfting på den episoden, litt, ja, diverse på den episoden og slike ting, og litt pløying og litt såing, og ja. Det blir det beste, for da blir det lettere for meg å kunne dytte ut gode videoer til dere. Det håper jeg dere med er enige i. Det vi skal gjøre nå når vi har fått vasket disse, så skal vi vaske plogen vår. Og så er det de der hervatten jeg brukte. De vi trenger en god vask. Oi, huff da. Der driver jeg og kløner. Det er jo ikke noe på nytt, si. Ja, deilig ut vaskast og takast. Og så tror jeg at vi skulle ha taket en liten tur bort til der vi skal ha sauer. Fordi jeg skal ha gjort klart litt borte der, til deg kjen. Og så skulle man være på butikken og kjøpte oss en henger som vi kan ha... altså en vasshenger, som slik at vi får kjørt vatten. Det er en ganske god prioritet, så vi har litt slik... ja, litt småtteri å drive med i dag. Bin annet enn dette med å ha drevet med deg de siste dagene, bare for å ha litt avbrekk da. Denne plogen her, den er suveren altså. Dette her jagger med litt av en plog å pløye med. Jeg vet at det er jo ikke akkurat så veldig norsk plog, men det var dette som jeg sa når vi drev og pløgde dette jordet som har sått gras på opp her, at hvis jeg ikke hadde kjøpt den plogen, så hvem vet, kanskje vi fortsatt hadde drevet oppe der enda. Nei, det var vel litt kanskje å ta i, men det var ikke bare, altså. Så da gjør det nok litt lettere fremover for oss med å kunne bruke denne der. Må se, ta med den. Så skal vi bare suse ned.
Disse hervatten, de har nedi her. De med skal få ny plass. De med skal få komme opp i det skuret til alt det andre. Og plassere oss fint opp der. Og så skulle vi vært å hente litt mer kunstgjødsel og slik. Fordi at det begynner faktisk å bli litt lite. Til det vi har. Så vi skal... Oi, kjøre med døra oppe. Nei, det er ikke så fall. Passe på å ikke kjøre inn mot kanten som er knuset også. Ja, nei, for det... det kan være greit å ha litt på lager til at boka der, for det går fort. Og så... Det var noe annet jeg tenkte på der med, men nå ble det da egentlig borte. Men det er mye vi skal foreta oss til forskjellige oppgaver. Det er jo begrenset om vi får tid til en episode da. Det sier seg jo selv. Denne var lettvinn å få rein. De kan se sikkert at jeg vasker en del på det punktet der. Og det er som, altså du kan jukse på dette her, hvis at du ikke vil stå for lenge med å vaske hvor enkelt ting. Så kan du faktisk, slik som traktoren da, så kan du vaske kun hytta. Så går det fort da, med faktisk. Jeg lurer på hvis jeg prøver å slippe den ned, da folder den seg ut. Da må vi prøve å gjøre dette her så lurt som overhovedet mulig, skal vi se. Dette der var ikke så fin måte å sette den fra seg på, men... Sånn. Da er det bare den siste alt. Han står vel her, den der massen med, ja. Og den står med den kunstgjødselsprederen på. Jeg tror ikke vi trenger den at nummer er aller første. Så den kan vi egentlig med bare ta oss og få vaska litt. Det var voldsomt, og jeg surra i dag. Det er jeg som har søtt og tenkt for mye. På hvordan jeg skulle gripe den dagen. Det er som en ser, jeg regner med det med at det er jo ikke slik kjempearbeid dette her. Så det går ikke slik kjempelang tid på det, og det er bra. For det blir jo trått, skal vi sitte og se på en dag med bare vasking og rydding. Jeg må se. Han skulpresspjørn til han hjelperen vår, den er full. Da etter jeg har vasket og sett på denne her, så skal jeg ta seg på våre bokå og tømt over der. Slik at den, han kan komme videre i sin business. Og så her. Ja. Hang fast i jakka, tror vi. Han er litt treig akkurat til starten, denne der Forden. Han fyrer opp, og så går han og kakler litt for seg selv, før han kan begynne å kjøre den. Det var ganske greit med utstyr, da. Nå har vi jo ikke noe stort utstyr, men det er greit det vi har. Og der. Vi reiser bort, og så skal vi få ordnet av det. Det kunne egentlig gått, men nå sitter vi i en traktor, så da kan vi da likes rett kjøre. Men for meg hukse på å reise opp på butikken etterpå, da. Også få handlet pitte litt, grann. Så vi bare stopper her. Sånn, så skal vi bare få høppet opp i fenten. Det jeg har gjort nå hitentest med det vi har høstet inn, så har jeg kjørt rett bort på butikken, holdt jeg på å si. Rett på salgspunkt. For jeg ser ikke noe behov i å ta vare på dette. Så vi har jo ikke noe vi trenger det til, liksom. Vi har jo ikke grisa. Så da kan vi like så rett bare selge dem en gang. Jeg håper på at det kan bli en ganske fornuftig sum ut av dette, og det tror jeg at det kan bli med, altså. Men kan ikke si noe sikkert før den har fått høstet inn. De kan se det bare på pengene med at det hadde fått seg en liten boost ifra førrige episode på tosdagen. Så det var jo på grunn til at jeg selgte den
det her er en av lasse, da. Men jeg synes det har gått bra med han, avløseren. Han har kommet langt. Gøtt i gang. Vi skal jo sove på at noe her. Jeg lurer på hva det skal bli. Men for så. For ta en liten avgjørelse på det. For så hvor egentlig vi får at mest for. Det var det som er det lureste. Og så det vi vet vi kan ha en god slant tilbake satt på. Jeg har nok en liten annen måte med på når det gjelder dette med bruken til jordo, som jeg gjerne vil ha prøvd på denne episoden her. Så jeg skal ta oss og planlegge det litt med, for å kunne få inn litt andre typer oppgaver. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gripe noe annet enda, men jeg vet i hvert fall at jeg skal gjøre det. Kom og se. Så må vi gå inn på butikken. Animals. Vi må ha en sånn og en. Det var noe annet jeg tenkte på mer. Ja, det var det jo det. Da blir det to turer på butikken. For vi må jo ha en sleka inn, eller skal vi gå for den, tror jeg. Jeg tror faktisk vi går for den der, for jeg synes den var veldig ordentlig. Men nå er det synd da at vi ikke har fronthydraulikk på Forden, for da kunne vi ta med begge delene i hatt. Men det kan vi ordne. Det kan vi på. Vi kan parkere Forden, for den skal jo vaskes etterpå. Så kan vi ta Setoren på en luftetur. Greit nok. Treg traktor, men den har da i hvert fall fronthydraulikken. Så da slipper vi å drive og surre, for ellers hadde vi måtte kjøre to turer. Og da, ja. Nei, så vi sparer mye tid på å bruke Setoren. Det er jo en traktor som til deg vi har nå, som har vel dere brukt minst. Så det er vel på tide at den får løpt å luftes litt på episoden. Skal vi se her. Dere får sprunge bortåt den, så. Sånn. Skal vi se. Nå må vi bare kaste oss i vegen. Jeg så litt på det med at hvis vi har lyst til å starte litt med sau før det er litt sånn klart dette der graset som vi har sådd, så er det litt borte her som faktisk går an til å bruke. Det er borte ved et av byggefeltet borte. Nå skal ta en liten titt på det nå når vi kjører forbi. Det er ikke det at det er så store mengder, men det hadde vært at vi kunne redde oss litt på å kunne anskaffe det. Så jeg burde det sterkt. Vi skal ta og bremse litt på bort her, så skal vi se. Spørs på hvor disse huseigere sier da, til at de eventuelt begynner å klippe rundt huset der, altså. Vi kan ta oss og kjøre opp her, innått skogkanten. Skal man se hvor mye det faktisk er på oversiden her, om det går an til å klippe litt der med, eller om det blir mest bare her. Ja, ja. Kan vel hende at man kan klare å dra til litt der med, hvem vet. Så spørs om kanskje vi skal gjøre det eventuelt da, på neste episode, at vi må da gardere oss på og starte opp med sau. For da kan vi ta dette her, for da har du litt mat til starten, men vi har da oppgaver, og da går det fremover. Det er bra. Så på den, når jeg kjører her på førre episode, så den undergangen kjører der nå, så gikk det faktisk en person. Jeg måtte se to ganger, tenkte, ser jeg feil nå? Ja, nå ser du, nå går det en der. Det er bare litt egentlig tøft at jeg har animert inn at det går personer oppå det. Og så det er spøkels. Men uten meg prøver også å dra litt mer utnyttet til å selve mappen nå. Jeg skal ta så til neste episode, så skal jeg ha kjøpt litt forskjellige jordo, som er litt spredt, slik at den kan vare litt egentlig alle sted. For det kan være greit. Nå har jeg ikke sjekket prisen på det, men hvordan kan for eksempel tjene på woodchips og slik.
bevisst at vi kan tjene litt på woodchipsen, så er det mye fin skog her som vi faktisk kan hugge ned til og få selv under som woodchips. Jeg skal ta til, som til sagt, neste episode, så skal jeg få gått over alt dette der. Da kan jeg komme tilbake satt med litt, litt bedre informasjon. Mye skog, altså. Men da er vi her på butikken. Han gikk da faktisk fortere enn Ford, så hvorfor jeg sa at denne her gikk så sakte der, skjønner jeg ikke. Han går jo sakte i forhold til mye annet, da. Og da skal den få komme på fronthydraulikken. Sånn. En slik traktor som dette her, kunne jeg godt tenkt meg å få kjøpt. Med god, fyldig, stor sekser med turbo. Ordentlig gromlyd. Jeg har kompis da med. Faras hadde en slik traktor. Det var rått, altså. Men den traktoren, den avgikk med døden på en litt dum måte. Det som var at de var ute på skogstur. De skulle opp og hente noe timmer. Faras hadde høgd ned. Og han satt på skjermkassa her faktisk, på den siden jeg ser nå, venstre hold. Og det som var, han hadde hatt med seg drikke, så han hadde hatt med seg brusflaske inn i traktoren. Og når de kjørte ut gjennom, det var veldig bratt, ulemt, men traktoren gikk jo på fulle sperrer og firehjulstrekk og hadde jo ordentlig piggkjetting. Så det var jo skodd for forholdet, det var ikke noe farlig liksom. Det var ikke at de utsette seg selv for unødvendige farer. Men det som skjedde da, var i en sving at traktoren begynte å dra seg ut. Så skulle Faras trø inn bremsen. Nei, han begynte å dra seg ut, slik var det, og så skulle Faras rygge. Så han sette traktoren i revers for å rygge bakover, slik at han skulle slippe at traktoren drog seg ut, da. Det var det slik det var. Og når han da rygget, så rygget han utover mot, litt mot kanten der. Og så skulle han stoppe og trødde på kløtsjen. Og det som skjedde at han fikk ikke trødde inn kløtsjen. Så fordi at det så var at han, sønnen hans, han hadde drukket cola, to glassflasker, som hadde kilt seg under kløtsjpedalen. Og det resulterte i det at han fikk ikke kløtsja, og det er jo ikke kjent for å ha verdens beste bremse, disse traktoråten. Gamle Seatronen er jo kjent for å ha verdens verste bremse, hvis det er noe de er kjent for. Så det som sagt resulterte i at den traktoren restet. Så det var når han prøvde da, å knuse flaska, Faras, men det klarte han ikke. Så han hadde bare nappet ned seg buten og øfnet døren, så hadde han kastet sønnen sin bort i snøhaug, og så hadde han hoppet ut. Så den traktoren, den bikket den kanten og restet kast i kasten i over. Og da han sa det, han, Faras, at han har hørt mye stygt i livet sitt, men han har aldri hørt noe så stygt som når han ser på skærset. Det hadde vi svøret en helt før. Her er det lyd å stå og høre på. For han fikk jo ikke stoppet traktoren, så den bare forsvant sin kost. Så det var synd. Det var ikon i en traktorverden som gikk av med en mindre verdig død. Så han skal passe på når han kjører, altså. At han ikke, at det ikke ligger flasker og slekk på gulvet som kan havne under pedalet. Og det angår jo ikke bare traktor, da. Det er jo like mye bil som traktor. Man kan selv tenke seg hvis man er ute og kjører bil og kjører der fartsgrensa er sin 90 da. Og så må man stoppe, og så skal man bremse, så kjenner man da at oi. Her går det ikke inn, og så havner den rett inn i en annen bil. I verste fall så kan det jo ha et veldig stygt utfall, akkurat slike ting. Men nå skal vi se, nå har jeg søtt og pratet, vet du. Jeg har ikke tenkt noe om. Så det er spørsmålet på det med den tiden vår. Så her, ja. Den har gått. Jeg skal bare ta oss og parkere Seatoren. Så skal vi få vaske den Forden. Vi skulle ha vært en liten snubber borte der, men vi skal ha sau egentlig nå.
Men jeg driver og lurer litt på det. Borte der så skulle vi jo hatt egentlig noe utstyr som hadde stått fast på grunn av opprydding. Vi må jo rydde jevnt og trutt hos sauen. Så jeg lurer på om vi skulle kjøpt en liten mini-hjullaster. Ikke Kramer'n altså. Men jeg har fått fatt i noen andre som er litt mindre. Så kanskje vi skulle gjort det, for da hvis vi er interessert i det, så kan vi anskaffe egentlig bare en bil. Så vi slipper å kjøre traktor opp og frem hver gang. Det tror jeg høres ut som en plan. Jeg skal bare parkere opp denne her Forden, og så skal vi se. Skal jeg gå på butikken, og så skal vi se hva vi finner. Jeg er nesten 110% sikker, som sagt, på at at jeg finner noe der man kan bruke. Han var ikke akkurat noen mester i rygging med denne traktoren. Sånn. Jeg skal sjekke ut det, så kommer jeg til om et sekund. Sånn, da er vi her. Det er denne luringen der. Denne har jeg hatt lyst til å ha muligheten til å ta meg inn. Så da tenkte jeg at hvorfor ikke her? Det kan være moro. Hoftrack. Det er sikkert noe skikkelig greier. Men han animerte ganske godt. Jeg likte dette her. Med styrekula og hele den sulamitten. Ikke gikk den så fryktelig bråket eller annet. Så denne her skal vi ta med ned til denne skal vi ta med ned til sauehytten. Skal vi se, der. Denne er fin å ha til å rydde opp med ned på der. Oi. Han animerer spakene med, ja. Det var tøft. Ja, men da skal vi suse ned. Jeg håper den ikke går alt for sakte. Neida. Han går i 22. Oi, jeg ser gjennom meg selv. Ser armen min gjennom grensen. Jeg har nok telepatetiske evner. Blinklys var det ikke på den, nei. Og så trenger vi jo ikke det her, da. Det er jeg som glemmer det. Nei, den var morøsan. Den er artig. Den her, den skal jaggu være snodig å bruke bort på der hos sauehytten, altså. For da har vi, som sagt, noe vi kan rydde opp med. Ikke er dette noe nytt, og ikke er det noe dyrt, så ja. Jeg ser vel før meg at hvis jeg hadde vært bonde, da, og hatt si den kjørelengda som det er mellom gårdaten og utstyret, så hadde jeg gjerne kjøpt en slik her. For dette der er slik du får for småpeng. Gammelt og litt brukt, så er det utrolig hvor veldig folk kvitter seg med det. Og da er det er det som er gullgruve for oss andre, som ikke syns det at den trenger så veldig dyrt utstyr, da. Så dette var kult. Det er bare synd. Jeg synes det er veldig synd med den der massen. Det irriterer meg litt, altså. Den der 260'en. At den var så fryktelig underpovret. Så det var litt tett, men sånn er det bare. Jeg så det kommer en mod til, slik liten. Og det var vel mer enn mindre en sånn traktor som jeg sa den ene massen var, da. Skal vi se, nå må jeg hukse på å kjøre rett her. Ja. Men jeg skal ta så laste ned den modden, og så skal jeg sjekke det ut til neste episode. Og hvis det viser seg, da, at vi kan bruke den, at den har mer hester, så gjør vi selvsagt det. For da har vi en slik liten snedig, nostalgisk traktor, som jeg kaller det, da. Det har vært en liten kjøretur, dette her. 20 km i timen er ikke så fort. Jeg så for meg at dette her kom til å gå ganske snøkt, det. Men det gjorde det ikke. Ja, da fikk jeg klart å søle bort resten til episoden, tror jeg. Ja. Når vi da kommer bort nå og får parkert denne, så er det da tek med kvelden her på East Coast Hills i dag. For det nå er det ikke vits å starte på noen nye oppgaver uansett. Hadde det vært som hadde hatt litt mer tid enn det vi har hatt nå, så kunne vi gjort det, men det vi i hvert fall skal gjøre da, når vi kommer bort, at så skal vi ta og
tømme skurtreskeren, for den full. Og så skal vi bare parkere og ta kvelden. Det var jeg som satt og funderte på om jeg kjørte rett dikt her, og derfor så ble det litt opphengt. Den øen min ble litt lang. Jeg følte det, jeg sier slik enkelte ting som eller skal vi se. Det liksom det jeg sier. Skal vi se. Her. Du kan sikkert kjøre her med. Så det var en liten snedig veg her. Jedda, jedda. Her kan vi kjøre øvning i begge endaten er det med. Så da skal vi bare parkere han påsen her. Og han trenger egentlig ikke parkerast inne. Han kan vi parkere ute her. Men så. Oi, oi, oi. Det var blå svart røyk. Har nok sett egentlig sine bedre dager denne motoren, men. Nei, men denne likte. Kjekk, tøff sak. Jeg skal springe bort til 15, og så ses vi om et sekund. Da er vi her at salte tid og tungt dette var for noe. Jeg så for meg at han ikke skulle slite med dette her, men. Han sliter ikke, han øker, men han øker ikke slik fritt og freidikt. Men det går bra. Og er det bare dette her som skaper, og da tenkte jeg da at når vi har fått tømt den skurtreskeren, så skal vi bare lete på det med skurtresker og fent og hele smæla stået til tøppen til jorda her. For ettersom vi har litt mer vi skal ha blåst igjennom, så er det da ikke noe vits at vi kjører ned for å parkere det. Og så bare ha takluka, så glemmer jeg ikke det etterpå i hvert fall. Og så skal jeg hoppe inn i her. Fordi at når denne er tom, så skal jeg bare stoppe den avløseren, for ellers så hugg han i gang at vi er i gang. Han er ikke noe veldig raskt å tømme seg denne skurtreskeren her. Det går liksom litt tid på dette. Og det er jo ikke så fryktelig mange liter at den er inn heller. Det er ikke sånn overdimensionert lastekapasitet på den skurtreskeren her. Sånn! Nå er det slutt på den kjøringen der i dag, ser du. Så nå kan han gå av i matt til kjeringa si en kone gjør. Sikkert til fruen. Så skal vi bare parkere 15, og så skal vi med ta kvelden. Og sikkert gå til frua vår. Så. Slik, her skal 15 få stå. Her står den helt greit. Voldsomt da. Han skulle danse litt med før det ble kveld, så jeg. Nei. Sånn, der er det alle det punktet. Nei, men jeg tror dette er greit det. Ja da, dette er med å ha fulgt episode av gutt ut. Så da tror jeg da at vi skal si oss fornøyde for i dag. Vi har da fått gjort litt i dag med å bare... Ja, effektive på vår måte, så neste gang nå, så da skal vi nok klare å få oppstart på saume, så da blir det enda mer å ta tak i. Da vil episode uten skli av gårde, og Let's Play'en vil være veldig flott og enkel og grei. Så da tror jeg bare å si det slik at frem til neste gang, så sier jeg takk for i dag, og så sees vi da. Ha det bra!